কারিগরি খাদ্য খায় এই মানব দেহ হয় চল জিএম ফুডে বাজাইছে বেতাল মন আমার আর জিএম ফুডে বাজাইছে বেতাল। De fleste i Norge er uten begrunnelse skeptiske til genmodifisering og genmodifiserte organismer, GMO-er. Nå må vi komme videre, sier forsker Hildegunn Sorteberg til Aftenposten. De fattige trenger GMO, sier hun. Fra et laboratorium i Norge tenkes det altså tanker om hva vi kan gjøre med fattigdom. Vi har omsorg for de som har lite mat. Men hva sier de som har de fattige midt iblant seg, i land der man daglig møter sultne i gatene? Jeg var på reise. Utenfor Dhaka, hovedstaden i Bangladesh, møter jeg bøndene som synger en helt annen sang enn Sortebergs. Ore karigori, khaddo khaya ei manob deho, haya chal, GM phude bajaiche betal, mona amar, are GM phude bajaiche betal. De vil også videre, men de vil velge sine egne veier, bygge sitt eget samfunn. Deres bærekraft er tuftet på lokale bører og lokal kunnskap, og sangen jeg blir møtt med er et program, et politisk manifest som roper «Vi vil bevare den naturen vi har fått av våre foreldre, og som har gitt liv til generasjonene før oss». Vi vil være frie bønder fremfor å skylde penger i dyre lån og dårlige frø fra de fremmede. Våre planter og trær gir større avlinger, smaker bedre, er vakrere enn miraklene de lover oss. Vi vil heller dø enn underkaste oss Monsanto og de store genselskapene. Bangladesh er et deltaland der store elver møtes. Bønder må tilpasse seg naturen, tilpasse seg elva og jorda, som gir dem mye, men som også tar. Flom er det flere ganger i året når Ganges og Brahmaputra skifter på å sende vannmassene utover elvebreddene. Mangfoldet i frø og planter trues ikke først og fremst av flom og tørke, men av multinasjonale frøprodusenter som reduserer arter og patenterer fellesarven. De lover alt, men bøndene sitter igjen med utarmede jorder og gjeld. I India har titusener tatt sine egne liv fordi gjelden er blitt for stor. Vi vil ta vare på frøene i lokale frøbanker som vi selv vedlikeholder og eier, sier de. Vi vil ta vare på jordsmonnet, på avfallet, på dyra og på oss selv. Vi lever i takt med naturens krav, ikke på tvers av den, og vi lever godt. Naya Krishi kaller de det, og det er summen av erfaringer som bøndene har gjort her. De sier nei til sprøytemidler og går gradvis bort fra tilførsel av gjødsel utenifra. Verten min blir poetisk, han viser meg rundt og sier «Skogen er en bok vi må lære oss å lese, vi må åpne den for å se det mangfoldet den rommer. Hver husholdning er et lite univers der alle delene må passe sammen. Og vi som bønder setter spor etter oss i alt vi gjør, vi må leve som vi lærer». På vei hjemover ror vi nedover en rolig elv der flommen har herjet bare dager før. Bygger dere ikke demninger og diker for å temme elva, spør jeg. Verten min ler oppgitt. I Bangladesh har vi lært oss til å leve med jorda, med elva, med vannmassene. Vi gjenskaper de gamle våtmarkene for å binde mer vann og ikke bare demme oss inne slik at naboen nedover elva bare får enda mer vann å slite med. Så fikk jeg den. Hva skal dere gjøre nå, spør jeg. Nå skal vi bygge oss en ny skole. Da slipper barna våre å reise så langt. De er opptatt av å komme seg videre. Kanskje noen av disse barna fra landsbygden blir forskere om noen år. Forskning er jo bare å rapportere virkeligheten på en riktig måte, og bygda og menneskene er laboratoriet. Et gjennomsiktig laboratorium basert på respekt for tusen års tradisjon, erfaring, kunnskap. For Bangladesh er et optimistisk land.
GM food de bajai che betal mon amar GM food de bajai